videoen fra I fjor høst så sa jo det at det hadde vært en drøm å kjøpe en Lexion. Og da må vel nødvendigvis neste drøm være å eie to Lexioner da, kanskje? Ja, det helt riktig. Og det gjør jeg jo nå da. Ja, gratulerer. Jo, takk for det. Hva det for noe doning du har kjøpt deg nå? Nå har jeg kjøpt meg en Lexion 580 Terratrack 30 fot rotortresker. Det går bra? Ja, den går veldig fint. Det en tresker som elsker å mevle korn. Og det trenger man når man har så få dager å kjøre på, sånn som vi har her I Norge. Så har jo Sjur, han kompanjongen min, jo en tredjedel av den jarlsbergtreskeren, så... Men vi kjører jo ikke på samme skift så veldig mye, da. Vi tresker det vi har vært for oss, også når vi ferdig den ene eller den andre, så kommer vi og hjelper hverandre på en måte, da kan vi jo kjenne at vi råker oss på samme jordet. Det går jo bra unna, I hvert fall, når du har to treskere på samme jordet. Ja, da får vi gjort en del. Så det... Problemet kanskje, hvis kornet litt rått, da, at det mottak som stopper opp litt grann, sånn ut på ettermiddagen, at vi må bremse ned litt grann, da. For I år det veldig mye korn. Ja, det ser bra ut I år, altså. Ja, veldig. Jeg har vært borte I noen skifter, vi har bare treska havre nå da, som har vært litt lav hekt og litt vekt, men når jeg får rensa det og kjørt igjennom tørka og sånn, så har den en tendens å ta seg opp litt, så jeg håper at han ikke over 53 da, som kravet til havren. Og målet ditt å produsere mathavre på alt som Ja. Og hvis værguden med oss nå, så greier jeg det. Du var jo relativt tidlig ute I våronna, fikk gjort unna sådd ganske tidlig. Hvordan har vekstsesongen vært deretter? Den har vært veldig bra. Det som tok, eller han fikk en sånn liten, når det var så varmt I juni, da var det jo 35 varmegrader I en uke, rett liksom beskyting, og det tror jeg ikke den havern noe spesielt glad I. Så, men jeg tror at han har matet seg bra nok, I og med at vi fikk en kald juli, da. Så det ser det veldig bra ut, og det jo mye korn. Det jo tjukke, fine åkre, og så det flekker med legde, men det lite I forhold til arealet. Hvordan det du skjøtter havreåkeren I løpet av sesongen? Jeg sprøyter mot ugras. Rett til beskrivningsgradestatet, og så da kjører jeg, har kjørt Stabilan stråforkorting med ugras. Så kjører jeg modus rett før akkurat når flaggblad syns på en måte I planta. Og så har jeg kjørt en halv dose med sopp I og med at det matkorn og sånn, så jeg må være sikker på at åkeren fresk. Så har jeg gitt den 5 kilo N når jeg sådde, og så med gjørsel, og så har jeg overgjørsela med 6 kilo N. Akkurat rett etter buskingsstadiet. Og det det han har fått på en måte. Og så går vi jo I åkeren og luker etter fremmekorn, så at han rein nok til den produksjonen vi driver med da. Så det mer jobb egentlig å luke enn å skjøtte den på en måte. Ellers. Det veldig mye jobb å gå I åkeren hver uke. Men hvordan avling det du sikter imot med den strategien der? Ja, jeg sikter mot ikke, jeg veldig forsiktig med gjørsel, for jeg vil gjerne at åkeren skal stå. Jeg vil ikke ha legde, så
Men får jeg 500 i snitt, så jeg veldig fornøyd. Og da det glutenfri havre det går i? Ja. Etter 2018-sesongen så fikk de veldig lite tak i veldig lite korn, så det egentlig et sånt litt vakuum i markedet enda, på en måte. Så de vi må berge, det vi kan berge, på en måte, av den matavverden. Altså, forklar litt hvordan du, etter at du har treska flyten i varestrømmen da. Ja, da tresker vi, og så kjører vi det hjem på korttørka. Og tørker det fort ned. Og kjøler det fort ned, for det like viktig med nedkjøling som med tørking. Så går det inn på lagersilo med lufting. Så hele tiden får kjøre luft gjennom med ferdig tørka korn, så at det ikke... Det blir lagringsskade, og så rullerer jeg da hver enkelt silo en gang i uka. Så det kornet som ligger i bånd kommer på toppen omvendt. Og så når det levering, så kjører jeg kornet gjennom rensen og ut i utlastningssiloen. Og underveis da så tar jeg masse prøver av vannprosent, hektolitervekt og temperatur. Og så har vi nå investert i en lastebil. Tidligere så leverte vi det i storsjekk, og nå har vi investert i bulkbil, så nå skal vi begynne å blåse det inn da, på mølla i stedet for å levere i big bag. Og da sparer vi enormt med tid og ja, helse vil jeg si, for at å sekke opp til alle disse havresekkene er en ordentlig dritjobb. Så og støv og greier som vi slipper nå når vi skal levere i bulk med lastebil. Så har du har jo investert i dette anlegget som rett og slett ganske imponerende nå, det tørke- og lageranlegget ditt. Ja, nå har jeg investert, eller vi har investert lagerskilo på 1100 kubikk. Det tørkesilo med varmluft, og så det tre omrørere som går og pendler, som sitter oppe i taket på siloen, som pendler att og fram og rundt på en måte hele tiden, så at han skrur kornet helt ifra bånd og på toppen hele tiden, så du får rullering i siloen. Ja, han Sørli som har solgt den, han mener at det flaggskipet av tørkesilo. Så jeg har ikke tatt det i bruk, de kommer i morgen og skal kjøre i gang. Så jeg står litt og tripper og veldig spent på det. Men det jo relativt stort eksisterende anlegg fra før også? Ja, det på 1200 kubikk, det eksisterende tørkehus jeg har. Og så har jeg da satt opp en silo på 1100 kubikk ved siden. Og så skjøttet på transportører ut og inn da, så at jeg tipper i sakta inn i tørkehuset, og så kjører jeg ut i siloen innenfor tørka, kan man si. Så planen er å ta hånd om alt korn, eller hvordan er det? Ja, alle har matavre. Det må vi ta vare på, og det er et økt marked, og kvalitet er nøkkelordet, og renhet er nøkkelordet for denne produksjonen, så det må man bare ha. Og Innovasjon Norge er med på kornproduksjon. Før så fikk du ikke midler i det hele tatt til å bygge for korn og tørker og sånt, men de har snudd helt, så nå vi kornbønder prioritert hos Innovasjon Norge, så jeg anbefaler alle som skal investere og søke der. Absolutt, men du har jo i tillegg til havre, så synes det var ganske mye andre penåker hos deg også. Ja, jeg driver også med beiteproduksjon som vekstskifte, og som jeg da tresker med en av treskerne også, som jeg må gjøre rent etterpå, da. Det er jo stor jobb, men
De høstveiteåkrene ser veldig bra ut, og ja, jeg har kjørt biorest på den åkeren jeg har hjemme på 180 mål, og på forhånd så tror jeg kanskje jeg kan tørre å si at jeg skal i hvert fall klare å bikke langt over 1000 kilo. Ja, det en deilig følelse. Ja, det kan ikke beskrives med ord. Det må bare oppleves, rett og slett. Det blir ikke bedre. Jeg ja, kan få det til sånn, da. Du driver jo relativt effektivt, eller hva man skal si, med tanke på bemanning, da. Det ikke mange som involvert, egentlig. Nei, altså, det kommer litt an på værmeldinga, og det klart det går fra dag til dag, men når det melder lange perioder med oppholdsvær og sol og god tørk, så har den jo litt mer tid til å på en måte, det klart har den fire dager kontra ti dager å treske på, så må man ha litt mer transporthjelp da, på en måte, til å kjøre korn. Men nei, det veldig hektisk da, de to ukene som det pågår, og så får vi slappe av litt etter det. Jeg la merke til at både lastebilen og redskapshuset var prydet med litt ekstra detaljer. Ja, og da det glasfarbe og glasfilt du tenker på, sikkert. Ja, nei, det... Jeg jo en glasmann, og så liker jeg altså, trå litt på kanten som ikke alle andre gjør. Da. Jeg jo en spesiell fyr, så... Jeg lakket den lastebilen, ene kornbilen i klassfarve. Jeg skal lakke den andre bulkbilen i klassfarve her. Så, men jeg har ikke rekke gjort den da. Jeg fikk hentet den her i forrige uke, så den må ta det i vinter. Hva er det? Så har jeg bygd et klokketårn oppå nye loven min da. Og da måtte jeg, det jo litt morsom historie det da, for at... Der sveiset jeg et spir oppå toppen av det klokketårnet, og så tenkte jeg, faen, hva skal det stå oppi der? Og så tenkte jeg, jeg må jo bare være en ting, og det Klas. Ja. Ja. Du er jo dedikert som bare av det, og ivrig og gønne på. Hvordan er det som motiverer deg til å holde på den måten du gjør? Ja, det er medfødt hjerneskade, og på en måte god lærdom av generasjoner før meg. Og så har jeg alltid likt at det går unna. Jeg liker at det skjer ting, og jeg jobber, er veldig effektiv når jeg har på en måte balansert mye å gjøre. Så ja, nei, hva som driver meg, jeg synes det er gøy når det er dritkjedelig når det går dritt, og så er det ikke noe som er bedre enn når det går bra, liksom. Så det, da. Og så tar jeg ett år av gangen, og det tror jeg litt viktig, og så ikke se tilbake på hvis det var et drittår. Men se fremover på at dæven i år blir det muligheter. Så henter den motivasjon og positivitet derfra, på en måte. Ja, hvordan ser skurånda ut fremover for din del nå? Nei, nå er det full pupp på to maskiner og få berget så mye havre som mulig. I slutten av uka så må jeg ta ut den ene treskeren og begynne å treske høstveite. Og da kommer han, kompanjongen min, Sjur, til å trene. Han blir ferdig med seg selv i morgen, så da skal han kjøre for meg havre mens jeg tresker høstveite.
Så det å kjøre i gang den siloen i morgen, og da kommer den fra Danmark, så da må jeg vel, da går det vel et par-tre timer der, som jeg må være med og få litt innføring i hvordan jeg skal gjøre det. Så, men det bare å gønne på så lenge det oppholdsvær nå. Stemmer, stemmer. Hvordan, har du noen planer for noen høstsådevekster, eller? Jeg har ikke tenkt, rekke å tenke på den da, men jeg har jo lyst til å prøve å få til... Jeg litt avhengig av å ha litt grann, høstvekster om, men jeg vurderte å så til kanskje 400 mål med raps hvis jeg rekker det. Men jeg har ikke tenkt noe særlig på det enda, egentlig. Det kommer vel utover uka. Ja, det fortsatt god tid til noe i hvert fall. Ja, den rapsen må jeg nok snu meg i grava for å finne ut om jeg skal gjøre noe med, men... Men høstveiten, den har jeg jo tid til å, hvis jeg skal ha noe av det. Jeg tenkte jeg skulle søke på erter, eller å ha noen bønner også til våren, så jeg får ordentlig vekstskifte. Det litt viktig når hun driver med havredyrking, at man får vekstskifte innimellom. Ja, hvordan, nå har du jo sittet og kjørt litt ny tresker, da. Hvordan har første inntrykk av den vært? Første inntrykket er... Veldig bra. Det har jo skjedd litt rande med komforten fra 2010 til dagens 2020-maskin her. På 10 år så har det skjedd en del, men herregud, det er jo en kjempetresker, den nye Lexion. Så selv om man har gått 1500 timer, eller motortimer, 1200 verktimer, så... Så er det mye igjen av den maskinen, og den tørst, det sitter en V8-er inn, men man får jo gjort desto mer per liter diesel, så det harmonerer vel. Det går vel opp i opp, tenker jeg. Ja, det får vi vel tro. Hva er det som er det deiligste med skurhånda for din del? Det deiligste er når du fosser i tanken, kornet tørt. Det fint vær. Kjæringa kommer med god mat og sitter ved siden av meg på passasjersetet og nesten fôrer meg med god middag. Og så når dagen slutt, så ser man på hva man har gjort den dagen og ser på mengden. Vi har ligget på rundt 200 tonn om dagen og i noen dager, og det er veldig bra, så det er det beste. Det er egentlig sammenhengen av hver dag som man får høsta god vare. Som er... Nei, det må... Folk i byer og sånt, og de har ikke peiling på hva vi bønder driver med, eller følelsen av å dyrke og holde på med dette. Det er noe medfødt, og så må det oppleves for å skjønne det. Så det er verdens beste jobb. Godt sagt. Du får lykke ja. Til videre med skurhånda. Tusen hjertelig millioner takk. Værguden er med oss på værmeldinga, så en uke til så er mye gjort. Hva er det du forbinder med navnet Lexion? Å herregud, nå får jeg gåsut. Hva er jeg forbinder med det? Det tør jeg si det høyt. Det er en jævla fin dame. Det er dama min, det her. Fine former, og sprek og sterk og fornuftig og flink og god og trofast og alt det. Det er deilig med det er Lexion. Jeg har alltid drømt det tidligere om å få en Lexion, og det er greit å få til. Så det er det jeg forbinder med Lexion. Råskap.
vinner, og det deiligste svaret hittil. Ja da.